Velkommen til fornøyelsesparken. Oi, hallo! Der var dere jo! Hva er det? Folk liker hilsen min. De gjør det. I dag er vi i Pawtuckets fornøyelsespark, og du får bli med meg via dette berg- og dalbanekamera når jeg skal prøve den nyeste attraksjonen! Denne verstingen her kaller de for The Bunny Hop, men ikke la navnet lure deg. Det er den røskeste berg- og dalbanen i mils omkrets, og den har en skikkelig skummel bakke på slutten som får deg til å glemme hva du heter! Da kjører vi! Jeg har berg- og dalbanens fakta her. Det tok 12 apekatter, 13 katter, en slange og en giraff lang tid bare for å lage setene. Ah, nå går det oppover! Den 15 giraffer høy på toppen av! Andre fakta er! Den er rask! I parken kan du også få noen flotte dyregreier. Parken har massevis av spill! Jeg vant dette utstoppet menneske på ringspill! Men kjære hunder, Lene! Bare én ting å gjøre! Jeg tror jeg må kaste opp.